da er jeg akkurat ferdig for de... Hæ? Hallo, i går feiret jeg barnebursdagen min med mange av vennene mine. Det var utrolig artig. Jeg vil også litt si at det var en veldig god bursdag. Jeg fikk mye fine ting her, og ville boksen går, spise pizza og spise godteri og kose oss utrolig mye. Og det var godt å se igjen alle, for det var mange jeg ikke hadde sett på lenge. Nå har jeg egentlig tenkt å vise hva jeg fikk i gave, så da starter vi. Fra Sigrid, Sunniva og Julie fikk jeg først noe søte blå toppen her fra hennes Maurits. Så fikk jeg noe lipgloss ned fra hennes Maurits. Så fikk jeg noe neggelakken her fra hennes Maurits. Så fikk jeg noe sjokolade ansiktsmasker fra Cubus. Så fikk jeg ta her med sånn liten øyenskygge og lipgloss fra hennes Maurits. Så fikk jeg noen Justin Bieber-puter fra Nille, tror jeg. Så fikk jeg noen bikini-overdelen her, som det følger med stropper på. Den er fra hennes Maurits. Og av Emilie Dorothea fikk jeg noen søte t-skjorter her. Fra Big Book. Den har jeg egentlig ønsket meg lenger nå. Helt siden jeg så den første gang. Nå har jeg den endelig. Og av Malene fikk jeg den her. Genseren her med sånn glideløs bak og med militærfarge. Fra Cubus. Så fikk jeg den tubeben her. Fra Big Book. Av Karen fikk jeg denne mye forskjellige. Jeg fikk litt sjokolade, litt penger, litt øredopper, og ja. Her ser du i hvert fall, sånn ser i hvert fall øredoppen ut. Sånn grønne blomster. Og sånn ser i hvert fall armbåndet ut som jeg fikk. Og så fikk jeg et sånt, bare grønt. Yeah. Av resten av gjestene mine fikk jeg en del penger til sammen av. Så mye fikk jeg fra barnebursdagen. Det er 1200. Bursdagen var veldig, veldig god. Og så vil jeg bare si takk for alle gavene. Jeg er utrolig fornøyd med dem. Ha det bra!